sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så skal vi åpne veggisboksen for desember. Og november. Og november. De har kombinert. Sammen. Vi skulle egentlig, altså posten har vært veldig treige, for den her ble sendt ut sånn at vi egentlig skulle hatt den 1. desember. Yep. I dag er det 13. og vi hentet den på posten i går, så jo. Litt treig, men det gjør ikke noe. Vi gleder oss uansett. Vi. Yes. Vi er så heldige at vi får de boksene her tilsendt av Veggisboksen, og vi gleder oss hver måned, for de her er utrolig bra. Oi! Juleboksen! Min er det, herregud, så tung den er. Rødt papir, oi, nå, oi, oi, så. Oi, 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 oi! Jeg ser! Du ser. Sjokoladekalender! Skal vi se, julekalender, det er adventskalender fra Move Free, og det er ikke la din kjærlighet for kuer stoppe nedtellingen til jul. For her er en ordentlig søt kalender som lar kua være i fred. Og for dere som kommenterer at Move Free-sjokoladen i juniboksen smakte litt kalendersjokolade, det kan du ikke klage på denne gangen. Så det blir jo veldig moro. Nå er det jo 13. så nå kan vi jo åpne opp 13 luker faktisk. Hei, jo. Den er da vegansk. Og sojafri. Det eneste jeg ikke skjønner er hva påskeharen gjør her, men det får bare gå. Vi kan dele høytiden med alle vi. Ja, ja. Så har vi jo en ting til som er ganske stor, som... Tja. Jeg lurer på om denne må åpnes, for å se hva det er. Er det en liten julepresang? Sånn liten. Den skulle kanskje ikke vært åpnes. Men vært åpnes, faktisk. Er det knekkebrød, eller hva? Kanskje det? Skal vi se. Det er sojasteaks, altså det er jo ikke kjøtt, for det er jo ikke... Men det er da, mange har allerede hørt om eller prøvd å lage ribbe av sojaplater. Dette er så morsomt og smaker veldig godt. Det finnes mange forskjellige oppskrifter hos ulike veggisbloggere. Vi lovte jo å gi dere vår egen, men de finnes allerede i så mange bedre varianter. Så det er sojaplater som vi kan lage ribbe av? Ja. Interessant. For å si det sånn. Det er riktig ord, føler jeg, i den sammenhengen her. Jeg kan allerede nå love at det skjer ikke på julaften, men vi kan jo prøve det en annen gang. Ja. Så har vi da noe som heter Seitanfix. Fertigmischung. Jeg føler at det er tysk. Og jeg var ikke noe flinkere i tysk enn jeg var i fransk, for å si det sånn. Skal vi se. Hvis det er hvetegluten. Hvis ikke du har vært borte i dette før, så tenker du sikkert ironisk, jeg har fått mel. Men dette er ganske magisk mel. Oh. For med dette melet kan du lage veganske medisterkaker til jul. Vi må oppdatere vår egen oppskrift, men legger denne ut på Facebook om veldig kort tid. Altså, igjen kommer sikkert ikke til å skje på julaften, men er absolutt verdt et forsøk senere. Ja, vi skal jo være veganere første uka i januar, ja. Så da blir det ribbe og medisterkaker. Interessant ribbe og medisterkaker. Så har vi fått Oi. Choco Amaranth Knuspeis. Knuspeis? Mit feinem scheigeweig. Ja, for også, det er ikke det det står, men jeg tror... Tror du de her, det er sikkert de her? Det tror jeg. Sykt god sjokoladesnacks med puffet amarant, som har en god ettersmak... Amarant. Som har en god ettersmak av jul. Hvis røkelse var spiselig, så ville det nok vært denne ettersmaken. Da kjenner jeg at jeg er litt skeptisk, for det er røkelse, men vi skal da alltid smake. Så har vi fått en eller annen klump. Dette er... Det her er ikke det som du nå har mast om i evigheter. Jeg vet ikke. Jeg snakket ikke om du vil lage sånn der kokosnøtt. Men den her så god ut, altså. Det er da kokomakron fra Funky Fresh Foods. Og det er en vegansk restaurant i Oslo. Oi. Som selger mye raw food og kjempegod juletallerken. De hadde ikke råd til hele restauranten, men vi kjøpte en rå økologisk makronsvær. Veldig bra! Seriøst, en av favorittingene mine med den boksen her er den lappen her. Den er helt genial! Skal vi se, så har vi en sjokololli. En nissa mørk sjokolade med en julepinne i rumpa. Med en julepinne i rumpa, ja. Ja, nei, men det er der julepinnen skal være, er det ikke det? Så det blir jo veldig spennende. Så har vi vegansk marsipan. Oi! Er ikke marsipan vår vegansk til å begynne med? Nei? Jeg vet ikke hvordan man lager marsipan, jeg får bare... Er ikke det bare mandler? Lubs marsipan
Ah, nam. Marsipan trenger ingen forklaring. Bare spis og smil og smil og smil, står det. Ja. Så da skal vi gjøre det. Det siste er noe som jeg og Pia, eller nest siste er noe jeg og Pia, ingen av oss er noe spesielt begeistret for. Og det er apelsinsjokolade. Mm-hmm. Jeg tror jeg har en kjæreste som er veldig glad i det. Så da kanskje han kan få den her. Men det er... Og det hun er usikker på er da om han liker apelsinsjokolade, ikke om hun har en kjæreste, for det er vi ganske sikre på. Ja, det er jeg ganske sikre på. Apelsinsjokolade til skituren, eller rulleskituren, fra enten Viviani eller Airshock. Så de er ikke helt sikre på... Nei, men vi har fått fra Viviani. Åh, sånn sett, ja. Mm-hmm. Ja, du er så smart. Jeg vet. Det siste må vi bare riste litt, for det er et eller annet som har lekket litt i, jeg tror det er sojaplatene. Men er det blad her som er Vego. Det her har jeg og Guro fått tilsendt et eksemplar av fra en som heter Martin, som bor i Sverige, som ser på videoene våre, har sendt oss det her tidligere. Så nå har vi fått enda et nummer, og det her ser jo ut som kan være julespesial. Mm-hmm. Og det passer jo veldig bra. Og igjen, vi skal være veganere i januar, så da må vi teste ut disse her. Pluss at jeg synes det er veldig interessant å lese sånne blader som det her, fordi at altså det er spennende å lære. Mm. Ikke nødvendigvis fordi jeg skal bli veganer, men morsomt å lære om mat. Yes. Da sier vi tusen takk til Veggisboksen igjen som sendte oss den her. Tusen takk til deg som så på. Nå har vi mye å kose oss med, både før og etter jul. Vi linker til nettsidene til Veggisboksen under her. De har også en Facebook-side, så gå inn og sjekk ut den hvis dere vil det. Takk for at dere så på. Takk til Veggisboksen for samarbeidet i 2016. Vi har noen måneder igjen med samarbeid til neste år, så vi gleder oss, for det her er geniale bokser. Takk og ha farvel. En... Nei. Fortsatt fin desember var det jeg skulle si da. Okay. Men vi sier takk og farvel på Guros måte, og så snakkes vi. Ha det!